Starter vi videoen. Jeg vet at det er faktisk natt nå, men det får du bare være. Gå til å ta nattsymbolen, så ser man bedre. Ja, her er alle tingene du trenger for dette Redstone-projektet. Hvis du ikke har sett den forrige, så se det. Her er det et litt slutt. Du trenger ikke bokhyller. Det er bare for pynt. Nei, bokhyller er bare på pynt. Disse kistene du ser nå er bare på pynt. Men dette hullet her... Ja, det er det... Det skal vi bruke. Ja, så akkurat dette hullet her... Som det kom til sånn kiste, sånn. Ja, det skal vi bruke. Den er ikke til pynt, med alt det andre. Ok, men skal vi komme oss bakpå da? Ja, her er vi bakpå. Ok, så hvor er... Ja, vent litt, kan jeg bare gjøre det? Ja, da må følge. Bare vite hvor hullet er, sånn. Eller, sånn. Sånn, der. Ja. Så jeg bare setter en sånn bok der. Nå trenger jeg en sånn redstone komparator eller noe. Komparator? Ja. Den skal stå der. Og så trenger du kiste på den andre siden. Ja, sånn kiste, dere ser det. Det kan ha en blokk imellom dem, eller også... Ja. Setter dere tre blokker og så høyt. Ja. Setter en redstone torch. Boop. Oi, har du gjort litt feil nå? Skal jeg ta den feil vei? Nei, vent litt. Jeg vet det. Jeg vet hva jeg har gjort feil. Gi meg noen sekunder. Ja, vi venter på Tobias. Vi tar dette her live, altså. Ikke live sånn at dere ser live, men vi gidder ikke å lage en ny video for alt. Så, ferdig. Så, da er det riktig, sånn. Så, setter vi blokket her. Ja. Sånn. Ja. Så trenger du redstone. Hele veien bort hit. En stykke piston, hvor er den da? Det er en sånn ren, som dere som ikke kjenner Minecraft alt så for godt. Sånn jeg har over hånda mi nå. Sånn. Så... Går ja. Redstone bort dit? Nei, jeg har gjort det feil nå. Sorry. Min feil. Tobias! Sånn er det. Alle gjør feil. Ja, jeg vet det. Sånn, det er riktig. Sånn. Og så kan dere ha en sånn... Tobias, den fungerer ikke. Sånn. Der. Nå gjør vi det. Ja. Så det som skal skje er, hvis jeg setter noe opp i denne kista her, så vil det komme et hemmelig rom under her da. Ja. Som dette her er. Nå legger han ting opp i kista, og da kommer det et litt hull. Ja. Og da kan du bare grave den ned for eksempel. Ja, og så lage et hemmelig rom. Og så kan du lage et hemmelig rom der. Og jeg skal vise dere grunnen også. Når, kan du komme bort litt? Ja. Må jeg vise den. Når denne aktiveres, vil den redstone torchen slukke noe bla bla bla, som skjedde i forrige video bla bla. Så vil den slukke noe dermed dra, ferdig. Ja, så... Og hvis dere tar den ut, så vil den komme helt tilbake som det var inne i. Ja, så det er bare, det som sier her er at ikke ha besøk, og den trenger å legge fra seg mye ting. Nei. Og de andre kistene er fulle, fordi at... Hvorfor ikke denne kista her? Ja. Det er sånn at de andre kistene gjør ingenting. Nei, det gjør jo ikke det. Men vi kommer tilbake med neste video. Yeah. Goodbye. Goodbye. Goodbye.